Oh, oh fuck! Get the attack! You are best in song. Okay, gutta, her er jævlig god prøve. Hva skal det være for jeg har stjert til siden? Faen! Vent, hvor er dere? Nei! Se på den fine bilen da. Look at Jonas. Yes. Natural habitat! Look at my kale. Oh, kill assist. Yay. That's it. Å, helvete! Jeg er flink. Svedon. Svedon. Å nei! Å nei! Jeg kommer til å være den eneste igjen. Kill Svedon. Jonas, hva driver du med? Jeg venter! Å nei. Nei, du kan ikke med. Hva slags meter og bil er det der? Det er min bil. Værst av alt er at du er på 100% nå. Hva er det? Bilen din har fullt liv. Det ser ut som den har mistet halvparten. Ja, det ser ut som den er jævlig skadd. Ja. Det blir det. Hvorfor kommer ingen folk da? Du må kappe det på. De kommer nå, Jonas. Nei. Don't you worry about that. Don't you worry about that. Du må bare inn i busken. Hide in the bush. Der er de er i basen vår. They are in the base. Oi, det er Inor B's, og jeg kan si dem. Vi har vunnet gutta, det er 10 sekunder igjen, og jeg sikrer oss en sånn der hel sånn dritt. Ok, da gjemmer. Oi, det kommer en, det kommer en! Yay. Du vant uansett. Ah, jeg er den beste venn. Boom! Jeg er den beste venn. Åh, bam! Åh, jeg fikk ikke MVP, woo! Jeg levela ikke opp. Yay! Stygg bil! Er det en bil? Er det et fly? Nei, det er en her på bil. Yay! Bra sang! Hei! Hei! Ok! Is it a plane? Is it a cat? No, it's a cat plane! Hva da? Is it a retard? Is it a faggot? Is it a faggot retard? Faggot! Hva er vi på denne her, Jonas? Her er vi på flekke dem! Ja, jeg kommer! Ja, Andreas, bare fortsett å synge med mens vi gjør opplegget vårt. Åh! Best flekk! Åh! Åh! Run away! Min bil er så bra. Run away! Men hvor er basen vår? Nei! Så velte jeg! Nei! Hva er? Nei, jeg kan ikke. Jeg har ikke jack. Å nei! Jeg blir pepperende! Å nei! Nei! Please! Spar meg! Please! Mikkel, bra jobba! Mikkel blir drept sakte, men sikkert. Åh! I'm alive! I'm alive! Åh! Jeg fikk tredjeplass og fikk 109 poeng. Yay! Jeg fikk 48! Keep going, guys! No! You! Okay, I following you! Oi, de flanker oss! De flanker oss! De flanker oss! En fucka jævel som det kommer! Drep dem! Han er damon! Nei, da! Jeg dreper Connor, jeg. Nå stikker vi rett til basen! Ja, men de capturer vår!
Nei, stikk rett til basen deres. Ja, ok. Det, kom igjen, fortere opp hit! Ja, men jeg dreper en. Han dreper Andreas. Vi kan ta dem igjen, fortere opp! Ja, ja! Jeg vet ikke hvor basen er. Er det lov med? Ja, jeg, det er en fyr som dreper oss. Åh! Fuck. Bye bye. It was good knowing you. What the fuck? Åh, oh, level up! Level 2! Da skal du ha fått en ny bil. Ja, ok, jeg kan bilde den. Jeg har level 2! Da bilder du bilen. Men hvordan plasserer man ting? Trykk på tab! Tab! Å, jeg har fått et bil! Jeg har fått en hjul! Et hjul! Hvordan er det man customiserer? Det er ikke noe options på... Det er ikke noe options på... Fanside! Hvordan gjør jeg det? Hva da? Hvordan customiserer jeg bilen? Så på garage. Jo, men... Oh wow! Got to pimp my ride! Er det? Min bil er så shit. Min er veldig sexy. Pimp my sexy. Min bil har fått vinger! Bilen min har fått vinger! Bare se på bilen! Ja, i stedet for å bruke bensin, så ga jeg bilen min Red Bull, den fikk vinger! Jeg ga den Red Bull, nå har den vinger! Andreas, se på min da! Ja da! Se så sexy min bil er da! Du er nødt til... Jeg har tørret på taket, ja! Det er dritlett å skyte av gønnerne dine, du vet det? Hva da? Se på den gønnerne som er bakerst! I'm flying! Ah! Fuck! Mikkel er din feil, bare din feil! Jonas bare, can't handle it! Can't handle it! Åh, vi blir captured, vi blir captured! Åh nei, noen skyter på meg. Nei, det er meg selv igjen. Åh, for faen. Pen og skinn, gå til kill! Åh, kill assist! Yay! Bra jobba! Bra jobba! Ese! Åh, se så kjekk bilen den er da. Mikkel, jeg synes det er finest. Min. Jonas, av Jonas og deg. Ja. Min. Jeg er glad i måker, så... Min! Min? Fuck deg! Jeg er glad i måker som spiser kråker! Aaaaah! Det var ikke morsomt! Men jeg er også glad i kjevetårne pizza, så... Ja, da blir det vel min bil, da! Ikke kastelig bilen min, da! Kjevetårne pizza! Ja, det er bilen min, det er kjevetårne pizza! Kjevetårne pizza! Åh nei, det er veldig, det er liksom hundre, åh fy faen, det er liksom hundrevis av folk her. Not today! I'm gonna die today! It is fun, they said. Yeah, to die. You can't handle the stress. They said no, we need to go back to the base! They are coming! Oh no, in our base! Are they coming in our base? That hurt wrong ut! Jeg tror jeg må koste meg til bilen min litt. Kakao! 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 Kan vi liksom... Kakao! Ha kjeft! Kan vi liksom... Mikkel da. Jeg må tippe over det. Uansett hva, hver gang jeg kjører bilen min... Toxic waste... Ja, ja, den balanserer. Det er på den barrelen bak der. Ja, jeg vet. Det er der jeg har ebolaen min. Åh, jeg er den eneste igjen! Åh, shit. Jonas, du er den eneste igjen. Jonas! Hva er det du sier? Nå må du gå og angripe. Fuck deg! Nei! Nei! Nei!
Nei! That's fucking. I am fucking. Oh fuck! Jonas ble skutt med en kanon og bare dava han. Ja. Må se hvor mye håp. Ah, jeg er på andre plass på lag. Nei, det er jeg ikke. Oh. Ja, nei, du har en traktor, jeg har en... Hey! Kjevetårn i pilsa. Hvor ble dere av, da? Dere bare... Dere bare forsvant. Ah, fy faen. Jeg kom inn og stjal killet. Kill assist! Dere må inn i rundingen her! Hva er jeg? NBA! Easy busy! Woo! Fy faen! Nei! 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 Kjemp for livet! Tre mot to, dette klarer vi! Nei! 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 Nei, please! Please, spar meg! Nei, jeg kan gå! Jeg er så beile! Jeg blir liksom beile! Vi må så nærme å vite hva faen! Bilen min er så sexy. Og bilen min er så sexy. Og bilen min er så sexy. Jeg vil gifte meg med den. Bare på bilen min. Fat master. Her ser vi mye som struggler med livet. Jeg flanker dem! Her ser vi Tissel står opp on top of mountain with his huge ass. He's on top of the world! Now I'm on top of the mountain! Oh! Kill assist! Oh! Oh! Oh my fucking god! Ah, nei! Det blir en retard. Åh, shit! Åh, shit! Jeg rammer han! Nei! Nei! Please! Redd meg! Nei! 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 Det var så nærme! Nei! Er det mulig? Åh, Gud! I'm alive, du skjønner! Det er vanlig, det er så vanlig. Ja, men greia var, jeg sa sånn der, I'm alive, og så går det 3 sekunder som blir skutt av en katt. Nei, jeg velta, Gabriel. I'm alive! Ah, nei, jeg velta! Faen, nei! Oi, fy, oi, jeg blir skutt på! Jeg blir skutt på! Det er 2 sider! Hjelp! Mikkel! Oi, jeg har mistet halve bilen min! De skjøt meg én gang! De skjøt meg én gang, så mistet jeg halve bilen min! Jeg blir igjen! Please! Skutt meg! Nei! Oi, hva skjedde med bilen min? Jeg har liksom 3... Åh, søren! Jeg har 2 hjul på bilen min. Nei, nei! Jeg har 1 hjul! Nei, Mikkel! Nei! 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 Hei, fyr jamma! Jonas, spektet meg! Ok! La meg vise deg hvordan man pusher det. Dette er verdens beste video. Hvordan flanke med Mikkel og Ork. I'm alive! I'm alive! Jeg ble fidget spinner, da. Se på logoen nederst. Hm? Jeg ser ingenting, jeg. Det er ingen som heter fidget spinner. Ingen heter fidget spinner? Nei, jeg ble fidget spinner, da. Done. Du kommer til å dø, bare sånn sier det. Du kommer til å bli... Nei, vi kommer til å vinne! Åh, så deilig! Disse her er noobs. Åh, det er en fyr der! Det er completely missa. I'm alive! He's not alive. He's dead. Du kommer til å dø. Bare sånn. He's not! Å nei, han tar den tilbake. Å nei! Nei, please! Hvor hjelper ikke Raymond deg? Nei! I'll get raped after 10 seconds!
Yeah! We're great for free! We're gonna win, Sykes! We're gonna win! We're gonna win, boy! Oh shit! Oh shit! Oh, Teresa, get down there! Okay, gutta, nå følger dere meg, så tar vi noen insane strats. Hvor du? Åh, dere spawner jo langt for... Vi skal få Andreas og fly og hele pakka. Vi må inn i den busken her, for jeg legger ut, så kan du legge rede. Åh, Andreas, jeg skal rede. Jeg skal legge rede. Så jeg er going to protect you. Ja, jeg skal protect det her. Når, hvis noen kommer, så dør dem. Her, okay. her lager jeg rede. Sånn, ok, nå har du lagt et rede, nå kom. Nei, ikke gå ut av redet da, smarten! Vi lærer hvordan man drukner. Yay! Jeg må tippe over det først da. Vi lærer hvordan man flyr. Min bil tipper... Her er det intense battle da. Min bil tipper hele tiden. Jeg skal fly! Jeg skal fly, og dere skal ikke ødelegge for meg! Nei, altså! I am no way to take this opportunity away from me. Hjelp meg da! Ja, men jeg vent da! Ah, bullshit, kid! Nei, jeg bare en... Han kommer til å dø. Jeg har ingen vinge lenger! Ja! Triple kill! Kjempe! Jeg fikk ikke nærme! Zimbabwe! Nei, døde du? Bilen min er... Å nei! Bilen min! Please, nei! Bilen min! Alt med bilen min! Save! Åh, jeg... Bilen min har liksom... Bilen min har 3 fronthjul og 0 bakhjul! Nei, vi går tilbake til bassen vår! Hui! Nå skal vi tilbake! Jeg sitter fast i deg! Kjør i vannet! Halve bilen min er jo ikke under vann nå. Eller halve delen av bilen jeg faktisk har. Au! Han ene har bare et sverd, han andre har to hjul. Vi kommer til å tape bare han. Han har ok, GG, well played! Nei! Nei, vi taper ikke! Jeg tror det er CSGO recall, jeg. Nei, jeg kommer til å dø! Nei, please! Nei! Nå! Hit me, Raypa! Ah! Raypa, save! Slag! Hengt opp jo! Det var nesten! Jonas, du har en vinge, din copycat! Nei, det er ikke vinge! Det er sexy! Det er ikke vinge, det er sexy! Og så krasjer jeg med en gang jeg sier det. Halfway there! Wow! Ah! Er du sær? Coming in hot like the cum. Andreas, kan du hjelpe meg? Charge, gutta! Please, hjelp meg! Please. Hjelp meg! Help me! På kameraet ditt så det som om du fikk jordskjelv, Andreas. Jonas is bad. Jeg har ikke sånn flippegreie. Baby! Åh! Run! Run! Mikkel, gå og hjelp meg! Mange folk driver sier han sier safe, men han sier ikke safe. Jo, men jeg rusher dem nå. Hvorfor ble du defeat? Ingen vant jo. Tapp over, Jonas! Det er heftig. Ok. Heftig dude! Ok, alle sammen, I'm alive, but I can't fly. Ok. Hey, det har jeg ikke vært. Alle dro og krasjer i bilen min. Hei Mikkel, er dette bra idé? Se på hvor Mikkel, alle gunnerne er. Mikkel, hvor skal du? Alle gunnerne mine er på fronten. Ja, det er bra faktisk. Mikkel mus. Det er ikke bra.
Ok, nå skal jeg ta flaksebildet, det er veldig fin, Andrea. Session. Ok, Mikkel, se på meg. Nå skal jeg fly. Hvorfor kan jeg ikke skyte da? Later. Stopp meg ikke. Andreas, hvor du? Ah! Nei! Please! Ah!